Vi i Avinor og Stavanger Lufthavn er veldig stolte over å kunne gi en pris til en bedrift som er en fantastisk ambassadør for regionen. Det er i etterkant av en utfordrende periode, og at Avinor og Lufthavn da kan være med og tilrettelegge og sørge for at det er tilgjengelige markeder, både nasjonalt og internasjonalt, det er vi veldig stolte over.